Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny fotballquiz her på kanalen. Og i dag skal det være om Eliteserien. Så det da 15 spørsmål i sånn forskjellig vanskelighetsgrad. Noen kan være enkle, og noen kan være vanskelige. Jeg leser først opp spørsmålet med tre svaralternativ, og så venter jeg noen sekunder med å si hva som riktig svar. Men hvis du trenger lengre tid til å tenke, så kan du bare pause videoen og så fortsette etterpå. Men jeg skal også trekke vinnere av giveaway på en sånn Adidas Champions League finale miniball til to vinnere. Og de to vinnerne, de kommer til å dukke opp på skjermen der. Gratulerer! Send meg en melding på Instagram eller send meg en mail, og så får dere tilsendt en sånn miniball. Gratulerer! Og så en beskjed til disse brukerne, fordi dere har tidligere vunnet på kanalen på giveaways og konkurranser, men jeg har enda ikke hørt noe fra dere, så send meg en melding så at dere også får deres premie. Ok, takk. Det også en ny giveaway på en sånn Adidas Champions League finale miniball til to vinnere. For å delta så kan du kommentere hvor mange riktige du fikk på denne quizen. Om det var 5 riktige, 10 riktige, 15 riktige, uansett hva det kommenter det i kommentarfeltet. Og så trekker jeg to vinnere, ikke i neste video, men i neste video etter der igjen. Ok, lykke til! Da starter vi på spørsmål nummer 1. Hvem har vunnet Eliteserien flest ganger? Er det A, Molde, B, Rosenborg eller C, Bodø-Glimt? Altså, hvilket lag har vunnet Eliteserien flest ganger? Vel, riktig svar B, Rosenborg. Spørsmål nummer 2. Hvor mange Eliteserietrofeer vant Rosenborg på rad? Var det A, 8, B, 11 eller C, 13? Altså, hvor mange Eliteserietrofeer vant Rosenborg på rad? Var det 8 år, 11 år eller 13 år? Vel, riktig svar C, 13 år. Det mye. Det veldig mye. Spørsmål nummer 3. Hvilket lag har spilt flest sesonger på rad i Eliteserien? Er det A, Viking, B, Lillestrøm eller C, Strømsgodset? Altså, hvilket lag har spilt flest sesonger på rad i Eliteserien? Ja, riktig svar B, Lillestrøm, med 45 år fra 1975 til 2019. Det mange år. Spørsmål nummer 4. Hvem tidenes toppskårer i Eliteserien? Er det A, Sigurd Rusfeldt, B, Odd Iversen eller C, Harald Brattbakk? Altså, hvem tidenes toppskårer i Eliteserien gjennom tidene? Ja, riktig svar A, Sigurd Rusfeldt. Spørsmål nummer 5. Hvor mange mål skåret Bodø-Glimt i 2020-sesongen? Var det A, 83 mål, B, 93 mål eller C, 103 mål? Altså, hvor mange mål skåret Bodø-Glimt i 2020-sesongen? Ja, riktig svar C, 103 mål. Det mye. Spørsmål nummer 6. Hvilken Eliteseriestadion størst? Er det A, Lerkendalstadion, B, Intility Arena eller C, Brannstadion? Altså, hvilken Eliteseriestadion størst? Er det Lerkendal, Intility eller Brann? Vel, riktig svar A, Lerkendal stadion. Spørsmål nummer 7. Hvem har skårt flest mål i løpet av en sesong? Er det A, Frode Jonsson, B, Odd Iversen eller C, Amal Pellegrino? Altså, hvem har skårt flest mål i løpet av en sesong? Vel, riktig svar B, Odd Iversen. Spørsmål nummer 8. Hvor mange mål skåret Odd Iversen den sesongen som han satte rekord? Var det A, 20 mål, B, 30 mål eller C, 40 mål? Altså, hvor mange mål skåret Odd Iversen
den sesongen som han satte rekord? Var det 20, 30 eller 40? Vel, riktig svar B. 30 mål. Spørsmål nummer 9. Hvor mange mål skåret Erling Braut Haaland for Molde? Var det A. 14, B. 24 eller C. 34? Altså, hvor mange mål skåret Erling Braut Haaland for Molde? Vel, riktig svar A. 14 mål. Og her ser du meg og Haaland i 2018, når han spilte for Molde. Yes! Spørsmål nummer 10. Hvilken klubb har kallenavnet Fugla? Er det A. Lillestrøm, B. Haugesund eller C. Kristiansund? Den er kanskje litt enkel, men ja, ja. Riktig svar A. Lillestrøm, men de kalles også for kanarifugla. Spørsmål nummer 11. Hvilken klubb eldst? Er det A. Odd, B. Tromsø eller C. Viking? Altså, hvilken klubb eldst? Er det Odd, Tromsø eller Viking? Riktig svar A. Odd. Spørsmål nummer 12. Hvilken klubb yngst, altså den nyeste? Er det A. Haugesund, B. Kristiansund eller C. Sarpsborg 08? Så hvilken klubb yngst? Vel, riktig svar C. Sarpsborg 08. Spørsmål nummer 13. Hvem ble toppskårer i 2022-sesongen? Var det A. Magnus Wolf Eikrem, B. Amal Pellegrino eller C. Tobias Heinz? Altså, hvem ble toppskårer i forrige sesong? Vel, riktig svar B. Amal Pellegrino. Spørsmål nummer 14. Hva het Eliteserien før? Var det A. Eliteligaen, B. Toppserien eller C. Tippeligaen? Hva het Eliteserien før? Vel, riktig svar C. Tippeligaen. Spørsmål nummer 15. Hvor mange kamper holdt Jakob Karlstrøm nullen i 2022-sesongen? Altså da ikke slapp inn mål. Var det A. 10, B. 11 eller C. 12? Altså, hvor mange kamper holdt Jakob Karlstrøm nullen i forrige sesong? Den kanskje litt vanskelig. Eller hva? Vel, riktig svar C. 12. Sånn, det var da fotballquiz om Eliteserien. Hvor mange riktige fikk du? Kommenter det i kommentarfeltet, og du med i trekningen av en sånn Adidas Champions League finale miniball. Hva skal neste fotballquiz være om? Kommenter! Så da sier jeg bare takk for at du så på. Husk å like, kommenter og abonner. Følg meg på sosiale medier. Sjekk ut mine forrige videoer, og så ses vi i neste video.